Ja, når man skal kjøre eller tømmekjøre, så er det de samme reglene som gjelder. Når du smatter en gang, så skal hesten gå frem. Hvis den ikke hører da, så smatter du og legger på pisk. Litt forsiktig. Og hvis den ikke hører da, så blir det enda litt strengere. Men som regel så svarer de jo på den lille mille, hvis man er konsekvent med den måten å gjøre ting på. Altså konsekvent, det betyr at du må gjøre det samme hver eneste gang. Og da skjønner hestene systemet. Og når de skal stoppe, så sier du tro. Og når du skal få dem til å trav, så sier du sh. Og så prr, når de skal ned i tempoen. Og hvis du skal galoppere, så er det galopp. Til du sier prr. Og skal ha dem ned i tempo, travet. Da må du øve på det å være konsekvent hver eneste gang, sånn at de blir lydige. Og det gjelder også i tømmekjøring og i vogn. Her er grepet. Du holder tømmen sånn. Og når vi skal begynne å gå, nå skal den stå i ro helt til jeg gir ett smatt. Bra. Nå med sin sikkerhet best.